Hjertelig velkommen til videregående kurs i World 2019. Jeg heter Elin Brandba. Du vil i løpet av dette kurset lære å lage dine egne skjema og dokumentmaler. Du vil lære å lage dine egne forsider, topp- og bunntekster, tabeller og så videre, og lagre disse for gjenbruk slik at du lett kan sette inn innhold du bruker ofte. Du får gode tips om hvordan du best kan jobbe med å strukturere store dokument. Du vil også få en innføring i hvordan man registrerer og bruker makroer, slik at du kan bruke ett tastetrykk på å gjøre oppgaver som du gjør ofte. Du vil også lære hvordan du sammenligner ulike dokument og versjoner av samme dokument, samt hvordan du kan undersøke og kontrollere dokumentet før det ferdigstilles. Du vil lære ulike måter du kan beskytte dokumentene dine på, og hvordan du kan lagre dokumentet som andre filtyper, samt å transformere dokumentet til en nettside, i tillegg til mye, mye mer. Dette kurset passer for de som har tatt vårt grunnleggende Word-kurs, eller de som har en del erfaring med Word og ønsker å lære mer. Velkommen til kurs!